Ulti Box! Ja! Yes! Matteo, vær igjen! Kom igjen nå, da! Rolig med ball nå. Oi! Skikkelig ut da, hele veien! Vi kan gå inn, og så får vi Elias bredt! Først på ball! Kom an, Oppi! Ja! Arif! Konte! Kom ned, Evin. Hele veien. Kip! Bra, Evin. Glimrende. Folk i boks! Hold han litt til, så han kan slå på ett, Tobi. Sykt og vitt. Hei! Gå bort, Lind!